Den sjuende far i huset. En trøtt vandringsmann kom en gang til en stor og vakker gård. Ja, den var mest som et lite slott å se til utvendig. Her skal det bli godt å kvile seg, tenkte han, og gikk inn gjennom porten. Tett atme sto en gammel kall med grått hår og skjegg og høgg ved. God kveld, far, sa vandringsmann. Vil de låne meg hus i natt? Jeg er ikke far i huset, sa kallen. Gå inn på kjøkkenet og tale med han som der er. Så gikk vandringsmannen inn på kjøkkenet, og der fann han en kall som var enda gamlere. Han lå på gulvet fremfor gruva og pusta på elgen. God kveld, far, sa vandringsmannen. Vil de låne meg hus i natt? Jeg er ikke far i huset, sa den gamle kallen og strøk seg over håret som var helt kvitt. Gå inn i stua til han som sitter atme bordet. Så gikk vandringsmannen inn i stua, og atme bordet satte en gammel, skjelvende kall og resta på hauet og på hendene og lest som en unge i en stor bok. God kveld, far, sa vandringsmannen. Vil du låne meg hus i natt? Far i huset, gå til han som sitter på benken, sa den gamle kallen. På benken satt en gammel, sammenskrumpa kall, som prøvde å røyke tobakspip, men han resta sånn på hendene at den mest ikke kunne holde til pipa. God kveld, far, sa vandringsmannen. Vil du låne meg hus i natt? Far, huset var gått til han som ligger i senga, sa Karl. I senga lå en uttørka skabelon. Det eneste kunne se liv i en tid var et par store øyne. God kveld, far, sa vandringsmannen. Vil de låne meg hus i natt? Ikke far i huset. Gå til han som ligger i vogga, sa skabelonen. Så gikk han til vogga, og der låg som et lite barn, en som før har vært en stor og kraftig mann. I han viste seg et annet liv, enn at han kunne høre et kvart svagt stønn nå og da. Vandringsmannen bøgde seg inntil henne og sa, «God kveld, far! Vil de låne meg hus i natt?» Det vart godt å være en time, før det utgamle barnet fikk sagt at han ikke var far i huset. Far, heng på veggen i et hånd. Nå kikket vandringsmannen opp, og da så han at det på veggen hang et hånd, og i den øvste enden rørde seg noe tjukt støv. Når han så nærere etter, lignet det på et slags ansikt. God kveld, far! Kauka vandringsmannen forskremt. Vil de låne meg hus i natt? Peipte opp i hånden. Ja, barnet mitt, skulle det bety. Og nå kom det inn et bord med kostelige retter, og en god og mjuk seng rullet inn til den trøtte vandringsmannen, som endelig har funnet den rette far i huset.